Ja, da forlater vi Sandnessjøen i et skikkelig grisevær. Det regner så det holder. Men vi har Kirsti-mønstra på, så nå har jeg byssepike også. Så skal vi gå nå ned mot Brønnøysund. Vinen skal være nordvest og dreie enda mer nord. Så vi må bare komme oss ut av havna her i Sandnessjøen og bevege oss sørover. Da nærmer vi oss Brønnøysund. Det har blåst relativt godt. Oppe i 11-12 i kastene. Men nå må vi få ned seilet og begynne å gjøre klar og legge oss i havn. Det blir spennende det her, fordi jeg er litt usikker på hvor godt denne havna er skjermet mot nordvesten. Ja, da var jeg fra Brønnøysund. Vi gikk i går ettermiddag hit til Brønnøysund. Det blåste, og det skulle bare øke på i styrke, så vi valgte å bli i Brønnøysund. Så Kirsti var ikke helt bekvem med det. Hun velger å ta buss eller båt. Så velger det. Jeg skal ha på båten ned til Rørvik, og så ligger jeg klar der og venter til jeg kunne passere Folda. Ned til Rørvik er det 45 nautiske mil. Jeg regner med å bruke en 6-7 timer på det. Ja, da fikk vi de satt litt seil og da motoren behagelig. Det blåser 8-9 meter per sekund. Jeg har 2 rev i stolen og ikke enda her. De glir av gårde her med 8-9 knop. Det er herlig det. Vi nærmer oss Rørvik. Det er noen solstråler her. Jeg er fremme 3:10. Og Kirsti er her i 6-tida. Så jeg får litt sånn kvalitetstid for meg selv før hun kommer. Det er litt av en dag i dag. Våkna klokka 7 om morgenen. Selveste bryllupsdagen vår. Vi koser oss. Og så ser vi at bølgeforholdene over Folda bare blir verre og verre dag for dag. Så vi bestemte oss for at jeg må gå i dag. Det blir litt bølger der ute. 1,5 meter sjø på det meste. Kanskje enda mer. Det kan blåse opp til 14 meter per sekund utover dagen. Så tar det meg godt og vel 4 timer å passere Folda. Det er gått en seilbåt ut allerede. Jeg vet ikke hvor langt de er foran, men de har sikkert sett det samme som vi har sett. Ja, Folda viser seg fra en litt annen side
i dag. Det er litt hopp og sprett. Men heldigvis så blåser det litt, så båten ligger stabilt og godt. Det er litt opp og ned i bøyen. Skal jeg endre kurs ganske snart, og får vi se om det blir noe mer rulling da, eller om ting blir enda mer behagelig da. Jeg motorseiler. Kunne jo ha seilt, men jeg motorseiler. Det er både fordi at jeg ønsker å være sikker på at jeg kommer raskt fram, men også er det en sikkerhetssak i det. Så Kirsti, hun valgte å ta hurtigbåten i dag morges, så hun tok hurtigbåten til Namsos. Og så finner hun en buss for å møte meg i Kuringvågen. Så selv om jeg skal gå en del innaskjærs, så må jeg faktisk ut i åpent hav rundt enkelte åpninger. Det blåser frisk bris, og det er litt bølger her på Volda. Så jeg er jo glad jeg ikke Kirsti er med på den turen her, for det her vil hun ikke ha likt. Ja, der fikk jeg motorstopp igjen. Og selvfølgelig på et av de mest ugunstige stedene. Altså hvis jeg skjær på innsida her, så jeg må bare seile forbi det her og komme meg på innsida av landet etter hvert. Og så skal vi ta et dieselskifte, et filterskifte. Jeg har fått dieseldyr i tanken. Det skaper problemer. Det er så lett å få gjort noe med det nå underveis. Så jeg må se. Jeg har et reservefilter nå. For å se om jeg kan få det til å funke. Mulig jeg skal satse på å seile helt ned til Kuringvågen. Og ikke gå for motor i det hele tatt. Men det er litt risky. Ja, vi går innover og så ser vi etter hvert. Jeg skal begynne å endre kurs mot land om en 20 minutter. Og komme seg på innsida og de her bølgene og litt mer le. Det er vel et eller annet sted jeg eventuelt kan slikke ankeret og sjekke det her. Ja. Det er vel en tur uten noen utfordringer. Jeg måtte stoppe og ankre opp og fikse det her dieselproblemet. Jeg kan ikke gå uten motor her mellom skjærene her, så plutselig er vinden rett imot, og da klarer jeg ikke å krysse her inne hvor det er så trangt. Nå er det rengjort slangene innvendig. Selve tanken får ikke jeg gjort noe med nå. Men det er klart at den rullingen over Folda, den vasket tanken skikkelig, så hvis det er noe inni der, så er det i alle fall løst nå. I dag er det 3 dager siden jeg ankom Kuringvågen. Jeg kom i sterk nedbør og 15 meter per sekund med vind, og det var en litt heftig ankomst hit til Kuringvågen. Vi har ligget her 3 dager nå, værfast. Det har blåst stort sett stiv kuling i alle de 3 dagene. Men nå ser det ut til å lette, så i morgen kan vi gå videre. I de dagene vi har vært her, så har jeg fått sugd opp fra bunnen av dieseltanken noe grums. Om det holder hele veien, det vet jeg ikke, det får vi se. Men planen er i alle fall å gå videre til Kristiansund og få kjøpt oss noen flere dieselfilter der, så vi har reserve. Nå mens vi har vært her på Linesøya, så har vi jo besøkt familien til Kirsti. Vi har koset oss med middag, og vi har hatt en omvisning rundt her, og vi har fått sett oss litt rundt. Og det har vært kjempetrivelig. Da har vi gått en par timers tid. Vi seiler. Det er fantastisk fint seilvind akkurat nå. Så jeg koser meg med seiling.
Men jeg har fått med meg noe annet her. En pasient. En pasient, ja. Og ikke i form. Hun har visst fått feber nå, så hun ligger og slapper av. Båten har funket upåklagelig så langt. Kan ikke klage på det. Kirsti begynner å bli litt sprekere. Så det er lyspunkter her i livet nå. Sant, kjære? Da er det 6 timer siden vi forlot Kuringvågen. Vinden har spaknet helt. Vi har han bak. Nå er vi kommet på innsida av Hitra. Vi velger å gå helt ned til Kristiansund. Da har vi tatt et langt stykke i dag. Vi har telt antall soldager vi har hatt så langt i år på denne turen. Og det var jublende 18 stykk. Det var 19 soldager vi hadde. Ja, da ankommer vi Kristiansund i solnedgangen. Vi har brukt 13 timer fra Kuringvågen og hit til Kristiansund. Det er ganske god fart på 90 nautiske mil, så jeg er fornøyd. Ja, kjære, vi er i Kristiansund. Ja. Det er nydelig vær. Og vi skal gå videre. Du skal? Jeg skal gå videre, Ja. Sånn var det, ja. Jeg vil ikke være med over Hustadvika. Nei, det er meldt litt sjø over Hustadvika. Ja. Og det er meldt enda mer sjø rundt Stad. Ja. Så jeg går over Hustadvika i dag. Går til Molde. Kirsti tar buss til Molde. Og så skal vi utforske Molde litt, og så skal vi gå videre nedover til Ålesund og utforske det. Det blir gøy. Det blir gøy. Ja, det gjør det. Da ses vi. Ja, vi gjør det. Da forlater jeg Kristiansund. En nydelig solskinn. Det er fantastisk fint nå. Kirsti har valgt en løsning som hun føler seg mest trygg i. Og så blir det vel til at vi får mer tid etter hvert i båten sammen. Det å reise på en sånn langtur som det her krever at man må balansere hensynet til de som er med og ferden. Og i vårt tilfelle så har Kirsti tatt buss og fly og tog og tatt de framkomstmidlene som er. Som har vært betryggende for henne. Jeg valgte å gå den indre leia her forbi Hustadvika, og jeg tar også stolpeleia etter hvert. Årsaken til at jeg gjør det er at jeg prøver å unngå rulling som er, selv om havet er tilnærmet flatt, så er det en del rulling. Og med tanke på den dieseltanken, som jeg er veldig usikker på, så velger jeg å gå den indre leia for å redusere rullinga. Da går vi gjennom stolpeleia. Vi gikk også den veien her når vi gikk nordover. Jeg merket godt en indre leie mellom skjæret og holmer her. Det er
bare holde tunga rett i munnen. Følge med på kartet og merkinga, så går det helt greit å gå gjennom her. Det gikk helt fint. Etter 4 timer på sjøen så har jeg passert Hustadvika, og nå så passerer jeg Bud. Det går ca. 2 timer herfra og inn til Molde. Og Kirsti er som sagt allerede der. Når jeg nå går innover mot Molde, her gjennom Havsundet og Julsundet, så blir jeg slått av den fantastiske naturen vi har her. Det ser sånn her ut. I går ettermiddag så ankom jeg Molde. Kirsti var allerede på gjestebrygga og tok meg imot. I går kveld så passerte vi rundt omkring her i byen og kikket rundt. Det er ordentlig flott her. Det er et fantastisk fint sted. Rosenes by lever opp til ryktet. Kan absolutt anbefale å stikke innom Molde hvis dere seiler langs kysten her. Her i gjestehavna er det godt med plass, og det er dybde for seilbåter her. Det kan kanskje være litt værutsatt den havna her, men med det været vi har, ja, det er helt uproblematisk. Da forlater vi Molde. Molde har vært en positiv overraskelse. Det var skikkelig fint her. Så både jeg og Kirsti var imponert her. Nå går veien rett ned til Ålesund. Det er rundt en 40 nautiske, 35-40 nautiske. Det er ingen vind. Vi har sol. Kanskje vi får et lite sånn ettervirkning av sommeren her. Vi har ikke hatt for mange soldager, så vi tar det imot med begge armene. Ja, i dag så har vi hatt en utrolig flott tur fra Molde og hit til Ålesund. En nydelig vær, fantastisk utsikt. Så jeg tror vi blir her et par dager og utforsker Ålesund. Så langt har turen gått fint. Kirsti er med, men neste strekk, da tar hun nok buss. Vi startet i Sandnessjøen med vinen som vår største utfordring, og endte i Ålesund.
omgitt av vakker natur og livlige gater. Havet setter premissene, men minnene, de skapes både til sjøs og på land. Følg oss videre sørover. Neste kapittel venter.